Hei, i denne videoen skal vi ta en titt på hvordan vi kan bruke EndNote-programmet til å sette inn referanser i samskrivingsverktøy, som for eksempel Google Docs, Zoho, SharePoint og så videre. Dette er del 8 i kurset om EndNote 20. Det er den samme fremgangsmåten i alle disse online skriveverktøyene, og derfor viser vi det bare fram i Google Docs, men det fungerer altså på samme måten i de andre. Nå har jeg satt inn en setning her hvor jeg trenger en kildehenvisning. Så det jeg kan gjøre nå er å åpne EndNote. Her, og her har jeg funnet fram den kilden som jeg vil sette inn. Og nå i stedet for å bruke sånn alt 2, sånn som man gjør i vanlig Word, så markerer jeg bare den referansen jeg vil ha, og så kopierer jeg den. Og jeg har Mac, så hos meg så er det Command C. På PC er det Control C. Og da har jeg altså kopiert denne her, kilden her. Og nå går jeg inn til Google Docs igjen, og så setter jeg markøren der jeg vil ha, og så limer jeg inn. Og på Mac så er det Command V. Og på PC er det Ctrl V. Det gjør den samme tingen. Som du nå ser, så får dette her et litt annet format ved at den får sånne krøllparenteser rundt seg, og så drar den med seg løpenummeret. Det er fordi at når vi jobber med EndNote på et online skriveverktøy sånn som dette, så må vi jobbe sånn uformatert, altså at den ikke oppdaterer hver gang du setter inn en ny referanse. Dette ser derfor helt greit ut utifra den referansen som jeg vil bruke her. Her har jeg en annen setning, og jeg vil kanskje sette inn en annen kilde der. Så da går jeg på samme måten. Jeg åpner EndNote. Så velger jeg den kilden jeg vil sette inn. Denne her, nå er det denne gangen. Så kopierer jeg. Command C for meg da. Går jeg tilbake her, Command V, husk at det er kontroll hvis du bruker PC. Og her i dette tilfellet så skal jeg ha et direkte sitat. Jeg prøver jo ofte å unngå direkte sitater, men der jeg må ha det, så må jeg også bruke sidetall. Og dette gjelder nå for det at jeg bruker Harvard-stilen. Det kan være andre retningslinjer for direkte sitater dersom du bruker en annen type referansestil. Så nå går jeg nok en gang inn til det nye biblioteket mitt. Så markerer jeg den kilden som jeg vil ha. Command C. Går inn hit. Command V. Og da limer den inn. Men her nå vet ikke Google Docs at jeg også trenger et sidetall. Det jeg kan gjøre nå, det er å lage et lite notat. Og så fikse det etterpå når jeg får lastet det ned om at det skal være en sidetall. Eller jeg kan legge det inn allerede nå. Det jeg gjør er at jeg går inn i krøllparentesen, lager et mellomrom, bruker en alfakrøll, og så setter jeg inn det sidetallet som jeg vil henvise til. Og det ser fortsatt litt rart ut, men det er fordi den fortsatt er uformatert. Når jeg enten er ferdig med dokumentet mitt, eller bare vil ta en sjekk og se hvordan det ser ut, så kan jeg gå på fil og laste ned. I Word-format. Da legger den seg i nedlasting. Når jeg trykker på den, så åpner den seg i Word. Og nå kan jeg gå til EndNote 20-fanen og ta Update Citations and Bibliography etter at jeg har passet på at det er riktig referansestil her. Sånn. Så jeg trykker på den. Det den gjør nå er at den kjører gjennom hele dokumentet mitt og så setter inn alle referanser jeg har brukt til slutt i dokumentet. Og her ser du at den forsto at alfakrøllen og sidetallet betyr at den skal sette inn sidetall. Så dette er den måten man kan jobbe på. Her ser jeg jo nå for eksempel at jeg må ha med litt flere forfattere utenfor parentesen. Og så da skriver jeg inn for eksempel her da, McDermott og Snyder. Og så
sletter jeg den forfatterinformasjonen herifra, så jeg klikker, høyreklikker, edit citation, exclude author. Og en del sånne ting må man altså kanskje gå inn og rette etterpå, etter at man får lastet ned til Word.